Ja, det vi har gjort så langt, det danner jo et slags grunnlag for å gå videre og diskutere en del viktige eksempler, både i en og tre dimensjoner, kanskje til og med to dimensjoner. Hva er det vi har gjort så langt? Vi har sett ganske nøye på eksempler med partikkel i boks, eller en uendelig dyp potensialbrønn, om du vil, i en dimensjon. Og vi har brukt det eksempelet til å diskutere en del grunnleggende generelle resultater og størrelser. Vi har diskutert forventningsverdier, hva vi mener med ortogonale bølgefunksjoner. Vi har sett på hvordan vi kan lage ikke-stasjonære løsninger ved å legge sammen stasjonære løsninger. Vi har diskutert hva slags grensebetingelser vi må ha oppfylt for bølgefunksjonen og den deriverte av bølgefunksjonen. Og vi har sett på sannsynlighetsstrøm, og vi har sett på sammenhengen med klassisk mekanikk gjennom Ehrenfests teorem og så videre. Så vi har et brukbart grunnlag. Det jeg skal gjøre her er egentlig bare å raskt gå gjennom de eksempler som vi skal se litt nærmere på, og det er viktige eksempler som er relevante hver for seg for ulike deler av fysikken. Det første eksempelet som er naturlig å studere er en såkalt endelig potensialbrønn i en dimensjon. Så det ligner på partikkel i boks, bortsett fra at vi ikke har uendelig høyt potensial utenfor boksen, men en endelig forskjell i potensiell energi mellom brønnområdet og utenfor. Hva er det her relevant for? Vel, det er relevant for halvlederstrukturer som kan produseres med moderne teknologi og kan utnyttes til å diskutere for eksempel laserteknologi. Vi skal se på såkalt harmonisk oscillator, som vi vel kjenner fra klassisk fysikk. Det betyr at potensiell energi avhenger av utsvinget, eller avviket fra likevekt, avhenger kvadratisk av den posisjonskoordinaten. Dette vil jo da ha relevans for vibrasjonsbevegelsen i molekyler og faste stoffer. Et veldig viktig eksempel. Det neste eksempelet vi skal ta for oss, det er såkalt kvantemekanisk tunnelering, eller en endimensjonal tunneleffekt, som gir det overraskende resultatet at en partikkel som blir sendt inn mot en potensialbarriere som er egentlig ugjennomtrengelig sett fra et klassisk synspunkt, vil gi en viss sannsynlighet for at partikkelen kan komme seg gjennom det klassisk forbudte området her, selv om da energien ikke er stor nok til å komme over potensialbarrieren. Dette er relevant for mange eksempler. Feltemisjon, altså det at vi kan få partikler, et elektron ut fra et metall for eksempel, ved å utsette for et elektrisk felt. STM står for Scanning Tunneling Microscopy, som er en mikroskopiteknikk som kan brukes for å studere for eksempel overflater med atomær oppløsning. Vi skal se at eksempelet her er relevant for å diskutere radioaktivitet og fusjon og mer generelt spredningseksperimenter av ulike slag. Ja, vi har sett på partikkel i boks i en dimensjon. Derifra til partikkel i boks i tre dimensjoner er ikke veldig vanskelig. Da har vi altså en boks med sidekanter LX, LY og LZ
der potensialet er null inni og uendelig overalt utenfor. Så partikkelen er begrenset til å bevege seg inn i den boksen. Systemer som her går an å lage med moderne nanoteknologi. Så det her er relevant for faststoffysikk og mer generelt for å diskutere såkalt ideelle gasser og partikler, der vi har partikler som ikke vekselvirker med hverandre. Og selvfølgelig sist, men ikke minst, det såkalte Coulomb-potensialet, som da beskriver vekselvirkningen mellom to ladninger, ja, i det tilfellet her to elementære ladninger, da, der jeg har tenkt hydrogenatomet som utgangspunkt med en positivt ladd kjerne med ladning pluss E og et elektron med ladning minus E, der den potensielle energien vil være gitt ved minus E i annen del på en konstant og avstanden mellom kjernen og elektronet. Det blir jo et tredimensionalt problem, og vi skal ikke løse det i detalj, men vi skal i hvert fall studere løsningen, for det her er jo grunnlaget for å diskutere energinivåer i hydrogenatomet, og for så vidt også andre atomer. Og tar vi andre atomer, så er steget ikke langt til molekyler og faste stoffer. Og med faste stoffer så mener vi typisk krystaller, der vi har atomer som sitter i faste posisjoner i en eller annen orden av struktur. Så det er litt om hva som vil komme i neste omgang.